er halv åtte. Vi har vært våkne siden klokka syv. Da våkna Mikkel i dag. Så, eller jeg våkna faktisk halv syv, tror jeg. Rundt der. Og så våkna Mikkel en halvtime etterpå. Så, jep. Tidlig på den i dag, men det gjør ikke noe. Mikkel skal få frokost, jeg skal spise litt frokost, og så skal jeg kjøre den til Pia etter hvert i dag. Jeg skal kjøre den til Pia egentlig klokka 11, men jeg lurer på om jeg må høre om jeg kan kjøre litt tidligere på grunn av hvis han skal sove, så kan det lønne seg og at han får sovet hos henne, så ikke det blir så oppstykket. Så vi får se hva hun sier og når hun våkner da. Men yes, nå skal Mikkel få seg litt frokost, og så starter vi dagen. God morgen. Klokka er 10. Guro er på vei hit for å levere Mikkel. Og så skal jeg og Mikkel ha opp til farmor klokka 2. Jeg skal få lagt litt mat over, så jeg tenkte jeg skulle lage croissanter og bare ta på pålegg. Så yes. Jeg er klar, jeg må bare dobbeltsjekke at jeg har mat og sånt til Mikkel til middag, for Guro henter en klokka 6 i dag. Så jeg skal bare dobbeltsjekke at jeg har middagsglass, men jeg er ganske sikker på at jeg har det. Skal vi se. Jopp, det har jeg. Så da er det klart. Hey, I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't cross. Klokka er halv tolv. Jeg har levert Mikkel til Pia. Jeg har filmet en video. For det ble litt krøll i... Hva skal jeg hete det? Det ble litt krøll i... rekkefølgen på videoene denne uka, så jeg har filmet en video som egentlig skal ut neste uke, som vi legger ut i morgen. Så yes, nå skal jeg ta opp kjøttdeig fra fryseren til middagen jeg skal lage til i dag. Jeg skal også få fryst ned noe greier som vi har i kjøleskapet. Så da skal jeg gjøre det først, og så skal jeg opp, og så skal jeg se på... Fordi når vi var i Sverige nå sist sammen med pappa, så kjøpte jeg ricottaost. Og skal prøve meg på en sånn lazy man lasagne type oppskrift. Som er at i stedet for at du lager denne hvite sausen, denne ostesausen som du tar mellom laget på lasagnen, så bruker du bare rett og slett ricottaost. Men jeg skal se på nytt oppskrifter, for jeg er ikke helt sikker på hvordan de gjør det. Så jeg skal... se på det før jeg lager kjøttsausen og sånn, fordi, eller, altså, kjøttdeig må jo også tine, kommer jeg på nå. Men jeg skal se på det, og så får vi se hva jeg finner ut av, og hvilken oppskrift jeg følger. Jeg fant en oppskrift til en som jeg ser på, eller som jeg følger på YouTube, som heter She's in her apron. Hun har tydeligvis lagt ut en video på Lazy Man Lasagna. Så da skal jeg se på den da, og se om det er en oppskrift jeg kan bruke. Om jeg har alt som trengs og sånne ting. Så får vi se. Jeg vil tro det. Kanskje. Men... altså, jeg var egentlig ute etter å bruke pastaplater. Jeg ser at det ser ut som hun bruker bare vanlig pasta, som hun sikkert da blander sammen alt sammen. Så jeg tror det er forskjellige måter å lage ut på. Så jeg får se på et par, men får se på hennes versjon først da, siden jeg følger henne. Så får jeg la hun få første videoen. I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say the next time that I see your pretty face, cause I can't concentrate anytime you're beside me, yeah, it's what you do to me, I can barely breathe, it's what you do to me.
tar og rydder ut av en pose som jeg kjøpte på butikken I sted. For jeg har vært og kjøpt litt flere middagsgass til Mikkel. Det står opp under benken, det derfor jeg står litt sånn rart. Jeg har på følelsen hvis jeg står rett opp, så forsvinner jeg. Kanskje jeg kan stå sånn. I hvert fall, jeg har kjøpt litt middagsgass til Mikkel. Han spiser fortsatt mest middagsgass. Får samme middag som oss innimellom. Hvis det ting jeg vet han spiser. Men det ikke alt han har funnet smaken på en dag. Eller, det blir feil å si. Men det ikke alt han synes godt da. Så da det liksom greit å ha litt sånne ting. Nå skal jo vi til Sverige på grunn av bryllupsfesten til pappa I slutten av... Ikke slutten. Det ikke nå til helgen, men neste helg. Og da skal... når vi kjører hjemover der, så skal vi stoppe innom oss og kjøpe mer middagsgass I Sverige. For det helt klart at det lønner seg å kjøpe det der. Men skal det ikke dra til Sverige nå for å kjøpe inn de middagene her. Så dem kjøpte vi her I Norge. Jeg kjøpte på bunnpris, for der hadde de blant annet det var et tilbud på disse hippbøsse. Det som at her I Norge så det ganske lite utvalg av de som for det første for hans alder. For sånn som de fra hipp da, som fra 12 måneder oppover. Eller så har du de her fra Nestle, hvordan sier man det, som fra 1-3 år. De her riktig størrelse, sånn, det her 220 gram, og det her vel 250, ja. Det på en måte måltidsstørrelsen til Mikkel for tida, sånn at de har noen, det finnes flere, men de for små da, I forhold til hva Mikkel spiser på ett måltid nå. Så da gjør vi det bare sånn her. Så det var også tilbud på sånne smoothieposer som det her, og det veldig kjekt. Det ikke et måltid for Mikkel, det en snack. For Mikkel ikke noe glad I kjeks, han ikke noe glad I disse puffa, sånn som ser ut som ostepopp for eksempel. Alt sånn typisk snacks til barn. Ikke Mikkel noe glad I. Så det kommer like fort ut igjen som vi putter inn. Så derfor så kjøper jeg heller sånne fruktposer, og så får han en sånn innimellom. Det ikke hver dag han spiser det, for det ikke hver dag han trenger en snacks. Men da har vi det I hvert fall. Så nå har jeg fylt opp matkurven hans, så den klar nå. Da har jeg til over den helgen som vi skal I bryllupet til pappa, hvor mamma skal være her sammen med Mikkel. Så da slipper hun å tenke på å kjøpe det I hvert fall. Ikke da to, altså, det hadde jo vært vår jobb å kjøpe inn det uansett, vår unge. Men da slipper vi å tenke på det noe mer før vi drar til, Malmø. Jeg fant også to på nedsatt pris, det sånn fiskeryte, det noe av det beste han vet. De går ut nå I juni, så jeg tok med de to de hadde av dem, for da, det en av de han liker best av de hippen, og fikk dem da litt billigere. Så det jo kjekt. Nå jeg på å vaske kjøkkenet. Skal fortsette med det. Og så skal jeg få begynt på denne middagen til I dag da. Jeg har ikke funnet noen oppskrift jeg har lyst til å bruke. Så jeg tror jeg bare kommer til å prøve å finne opp min egen, for å være helt ærlig. Driver og vasker koktoppen, og da bruker jeg det vaskemiddelet her. Det kjøleskapsrengjøring fra Dr. Beckmann. Hvis ikke jeg tar helt feil, så har jeg sett den på normal. Jeg mener at jeg kjøpte den her på nettet, første gang jeg kjøpte den. Jeg husker ikke helt hvor. Kanskje det var på dollarstore.no. Men jeg skal innom at jeg ikke husker helt. Men det funker kjempefint på koktoppen. Jeg har også brukt den I kjøleskapet, den funker fint til det også. Men liker den veldig godt når jeg rengjør koktoppen. Her om dagen, ikke her om dagen, forrige mandag, så var jo vi på IKEA sammen med mamma, og da var vi på IKEA på slependen. Jeg kjøpte meg en sånn krukke som det her, fordi at jeg har lyst til å ha grøtpulver til Mikkel oppi her. Han spiser jo grøt, frokost og kveldsmat hver dag. Og jeg bare syns...
Jeg synes at den boksen her ikke noe fin. Det står heller ikke noe om at, at grøtpulver må oppbevares i en lystett boks. Så da jo det greit. Det står bare oppbevares tørt, ikke over normal romtemperatur. Når pakken åpnet, bør innholdet brukes innen en måned. Det gjør vi helt klart. Så da skal jeg putte det oppi her. Jeg har også den her som jeg kjøpte på, hva heter det? Klaas Olsson. Men hvis jeg har den oppi, så går ikke lokket. Hei, oh. Så går ikke lokket ordentlig på, så jeg tror jeg bare må fortsette å bruke den lille mumigreia som jeg har fått av Pia i gave til å ha oppi her, selv om den her hadde vært mye finere. Men går den ikke oppi, så går den ikke oppi. Så da det er greit. Det ser mye finere ut med den kroka. Det blir litt rart lys her, så det synes jeg ikke. Men da har jeg liksom tåteflasker, D-vitaminer og grøtpulver på ett sted. Mye bedre. Tok opp en frokostburrito når jeg var nede og hentet kjøttdeigen i stad, som jeg tenkte jeg skulle lage meg til lunsj. Den nå tina, så jeg bare tar den i mikroen i 1,5 minutter eller noe sånt. Og så den klar til å spises. Jeg tar det selvfølgelig ut av folien da. Ikke ta aluminiumsfolie i mikroen. Det dumt. Som dere ser, så den ser helt fint ut. Så da bare tar den litt rann i mikroen. Dette var veldig rar. Hello! Jeg har tatt litt ketchup på, fordi så rar er jeg. Og så, som dere ser, nam. Ikke noe gærent med hva heter det? Eggerøra. Akkurat like god. Osten har ordentlig smeltet. Så, vet du hva? Det ikke noe gærent i å lage sånne her, altså. Jeg synes det veldig godt, det funker fint. Hvis ikke du har lyst til å lage sånn, og hvis ikke man har lyst til å fryse eggerøret, så ikke gjør det. Så enkelt. Oi, en blåsen av kafferen. Det er litt vanskelig å komme opp, eller få finne et sted på det kjøkkenet her, som det veldig bra lys, men ja. Nå skal jeg begynne på middagen. Petter har kommet hjem. Tar seg et bad. Jeg skal hente Mikkel om 2 timer. Så vi får se hvor langt vi kommer med middagen før jeg skal hente han. Men jeg har tatt frem en rødløk, for jeg har ikke noe mer gul løk. Forrige gang når vi var i Malmø, så kjøpte jeg et svært nett med løk til 15 kroner. Jeg tror det var en grunn til at det kostet 15 kroner, for å si det sånn. Fordi i går så måtte jeg gå gjennom og kaste masse løk, for det var veldig mye mugg. Og det veldig synd, men sånn er det innimellom. Men jeg hadde en rødløk i kjøleskapet, jeg hadde også sjalottløk, så hvis ikke jeg hadde hatt rødløk, så hadde jeg heller brukt sjalottløk. Jeg lurer på om jeg faktisk skal bruke et par sjalottløk også. Så har jeg gullerøtter. Jeg har ikke noen stangselleri, det ville jeg normalt sett hatt opp i en bolognese. For jeg lager på en måte en bolognese base, og så bare gjør vi dem til lasagne. Men jeg hadde ikke noe, så da er det vanskelig å bruke det. Så har jeg tatt opp 3 med knuste tomater. Det også litt sånn, jeg vet ikke hvor mange jeg kommer til å trenge, derfor så tok jeg opp 3. Jeg har tatt fram en buljong, eller en kjøttbuljong, hva heter det her? En sånn. Jeg har, så vidt jeg vet, så tror jeg ikke jeg har så veldig mye kjøttkraft i fryseren nede. Det mest kyllingkraft. Sånn at jeg skal få laget kjøttkraft snart. Men siden jeg ikke hadde det, så bare bruker jeg en sånn. Og så har jeg tatt fram hvitløk selvfølgelig. Jeg vet, altså som sagt så fant jeg ikke noe god oppskrift jeg hadde lyst til å bruke, så jeg skal lage min egen. Men jeg får se hva jeg gjør med osten. Om jeg blander noe ut i den, jeg regner med at jeg kommer til å ta en del krydder og sånn. Men først nå så skal jeg kutte opp det der, det heter gulrot og løk. Og så skal vi også få begynt å steke kjøttdeigen. Da skal jeg bruke denne store Le Creuset-kjelen som vi har. Så jeg bare setter på den nå. Og så varmer jeg litt olje oppi der, og så begynner jeg å steke kjøttdeigen. Nå bråker det litt rundt her, men når jeg skal lage den krafta her nå, så tar jeg en buljongterning oppi et lite mål. Og så har jeg kokt vann i vannkokeren, og så heller jeg opp til 0,5 liter, for det er det den buljongterningen skal løses opp i, sånn.
Og så bare rører jeg litt rundt, og så lar jeg den stå og løse seg opp, og så bruker jeg da den kraften i kjøttdeigen etterpå. Lar den jobbe litt først, mens jeg skjærer opp mer. Da har jeg kuttet opp en sjalottløk, for det var det jeg fant i kjøleskapet. Jeg har kuttet opp gulrøttene og en stor rød løk. Det ligger nå i kjelen her. Jeg kuttet opp, og så bare la jeg det oppe i gryta etter hvert, sånn at det får noe av det da, fikk god tid. Men jeg tror det funker helt fint. Nå skal det få et par minutter til bare sånn å steke sammen kjøttdeigen, og så skal jeg ta også ha opp i hvitløk, og så skal vi ha opp i litt tomatpuré, og da har jeg sånn fancy på tube. Det er så kjekt det, for da hvis du ikke bruker alt, så kan du på en måte bare lokke det igjen, og så holder den seg fint i kjøleskapet. Så det skal jeg ha opp i, så skal jeg ha opp i krafta og tomatene, og så skal det få lov til å koke. Så ja, får vi se hva vi gjør, eller når jeg føler at det er fått nok tid på ommen da, i hvert fall. Da er bolognesen klar til å bare stå og koke. Jeg vil ha den ganske tjukk, så jeg har ikke tatt alt for mye væske oppi her, sånn at han på en måte koker. Samtidig så må jeg jo ha den. Jeg bør jo egentlig ha den ganske flytende, fordi at det skal jo være lasagneplater oppi her, så det bør jo liksom kunne koke dem også. Kanskje jeg vil ha oppi, for jeg har brukt liksom nesten hele med den, kanskje jeg bare vil ta opp resten. Jeg har også tatt oppi ganske mye hvitløkspulver, jeg har tatt oppi en god slump med løkpulver, og en neve med oregano. Så jeg skal smake på sausen når den har fått kokt litt, og så må jeg se hva jeg eventuelt må ha krydder sammen med ricottaosten etterpå. Bolognesen har fått koke i en halvtime. Er selvfølgelig fortsatt ganske flytende, men ikke så flytende som i sted. Så det er bra. Nå skal jeg få lage denne ricottakremen. Jeg tror ikke jeg og Peter rekker å spise før jeg henter Mikkel. Så jeg bare lager ferdig lasagne nå, og så kan den heller stå i ommen mens jeg er og henter Mikkel, for Petter er jo hjemme. Så jeg tror jeg gjør det, og så får vi spise da, når jeg og Mikkel kommer tilbake igjen. Dette blir første gangen jeg jobber med ricotta, tror jeg. Jeg tror ikke jeg har lagd så veldig mye mat med det før. Men jeg har i hvert fall to av disse ricottaene her som jeg har kjøpt i Sverige. De koster 20 kroner stykket. Her hjemme så har jeg sett at de koster rundt 33 kroner, tror jeg. Så har jeg litt hvitløk. Jeg har litt revet parmesan. Og så har jeg også tatt ut litt matfløte, fordi at jeg vil ikke at den kremen eller den sausen her skal være for tjukk, så kanskje jeg kan spene ut med litt fløte hvis han skulle trenge det. Så vi får se hvordan denne sausen blir da. Ricotta-kremen, eller kremen, sausen ble sånn her. Jeg tok opp i salt og pepper. Jeg tok vel opp i kanskje en desiliter med matfløte, for jeg ville ha den ganske flytende. Så nå skal vi begynne å sette sammen lasagnen da. De youtuberne jeg så på i sted som lagde den her, hadde kjøttsaus nederst. Jeg pleier liksom alltid å ta, eller, for å si det sånn, når jeg begynte å tenke etter noe, så ble jeg usikker om hvilken rekkefølge jeg pleier å ta det. Men det jeg har tenkt å gjøre er i hvert fall, jeg har tenkt å ta kjøttsaus, så pastaplater, og så ricottaen oppå der. Da legger jeg det et sånt fint lag sånn. Dekker hele. Pastaplater, ja. Så dette går jo aldri, men vi prøver. Nesten. Sånn. Litt sånn, pass på at vi har. Hei, hå. Det blir jo det puslespillet da, men pass på at vi har pastaplater så å si overalt, men jeg vil liksom ikke legge det for mye oppå hverandre. Sånn. Tjoho! Så skal vi ha et lag med denne ricotta sausen, så vi bare tar og smører det utover sånn. Jeg håper jo å få til to lag med denne i hvert fall, så vi tar
cirka halvparten her da, og så tar vi halvparten på neste lag. Ikke flytt på det da. Så tenker jeg det viktig at kanskje pastaplaten helt dekket, sånn at de blir... Vi skal jo ha ganske mye kjøttsaus oppe her da, så det kommer jo til å bli dekket, det ikke det. Som sagt, jeg har ikke lagd mye mat med ricotta før, og jeg har sikkert spist mat på restauranter og sånne ting som har ricotta i seg. Men det er liksom ikke noe jeg har lagt merke til sånn sett. Så ganske spent på hvordan det her funker. Jeg tenker det at det her er, altså, nå tar, det tar ikke lange stønner å lage en ostesaus eller en sånn bechamelsaus heller. Men jeg tenker at hvis man har lyst til å gjøre det litt annerledes da, så kan man jo gjøre det. Sånn, jeg tror også jeg gir opp den skje her og tar en øs i stedet. Nå gjør jeg noe litt mer oppvask, sier jeg bare. Så da har jeg godt lag med kjøttsaus igjen. Kjøttsausen har jeg jo ganske mye av, så det er... For vi avslutter jo med et lag med kjøttsaus også. Sånn. Hvis jeg skulle ha noe kjøttsaus igjen når jeg er ferdig med den her, så går det fint an å fryse det som... bolognese-saus og ha til spagetti en annen dag. Så er det da pasta igjen. Her har vi lagd lasagne før, for jeg hadde en sånn, hadde en plate som ikke var hel. Så det passet jo fint. Sånn. Og så ricotta-saus, og så kjøttsaus, ost, og så skal den inn i ovnen. Jeg gadd faktisk ikke å rive ost, jeg har bare tatt og skjært det med ostehøveren. Tatt og lagt et lokk med ost på, og så skal det inn i ovnen i 35 minutter. Er det ikke det jeg pleier å veie når man lager vanlig sang, tror vi sier det. Så halvtimes tid, og så sjekker jeg selvfølgelig da om pastaplaten er ferdig og sånn. Lasagnen fikk bare 20 minutter i ovnen faktisk, og så var den ferdig. Så det her håper jeg jo at blir godt da. Mikkel har dratt hjem, så da er det på tide å plukke opp litt leker. Han har ikke vært så veldig interessert i de mattene her i dag. Det har vært alt annet av leker og alt som lager lyd og sånn som var mer spennende. Lasagnen var utrolig god i sted, så den sånn skal jeg lage flere ganger faktisk. Den var veldig bra. Jeg har tatt en dusj som dere ser, eller jeg har tatt et bad, et langt bad, og det var deilig. Så nå skal jeg ta også og redigere vloggen, og så gå og legge meg. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Da sier jeg god natt og sov godt, folkens. I morgen så skal jeg bort på Bunnpris og handle et par ting for farmor. Og så skal jeg hjelpe farmor med et par ting som ikke jeg fikk gjort i dag fordi Mikkel var med. Og så skal vi inn til Oslo og spise middag med pappa, og det gleder jeg meg veldig til. Men da sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og at dere får en fin dag i morgen. Og så snakkes vi.